Det hotellet her har masse heiser. Jeg tror de har like mange heiser som de har etasjer. 7 heiser og 7 etasjer. Det jeg oppdaget på det hotellet var at det alltid sto en ledig heis. Du trengte aldri, eller nesten aldri, trykke på knappen for å få en ledig heis. Hvordan gjør de det? Jo, i den algoritmen som styrer heisen, så har de et enkel rutine som sier at når en heis blir ledig, så går han til den etasjen som ikke er heis, stopper der, åpner døren, setter på lyset. Så du slipper å sette ned kofferten din og trykke på heat-knappen og vente på heisen. Det er klart at for høyskole som har én heis, så er det eller to, så ikke det så veldig aktuelt. Men vi har noen trapper vi kan gå i. Du sparer brukerne for litt plunder, og det koster deg ingenting. Litt grann strøm å flytte heisen til den etasjen, men sannsynligvis så sparer du den igjen i og med at det der kundene kommer. Spørsmålet er, kunne du gjøre samme ting om du hadde færre heiser enn etasjer? Ja, jeg tenker på når de i resepsjonen gir meg nøkkelkortet til et rom i 4. etasje, så kunne det automatisk bli generert en melding til heisene om å kjøre en heis til resepsjonsområdet. Det er ingen visse, jeg skal traske bort dit, sette ned kofferten og trykke på knappen. Det første man gjør når man kommer på hotell og får romnøkkel, det er å gå på rom og sette fra seg kofferten. De aller fleste gjør det, så du kan like godt bestille heisen allerede da. Og det kan skje automatisk. Tilsvarende, når jeg forlater rommet mitt og tar med meg kortet og går ut, så kunne det vært generert en heiskommando. Nå er det noen som sannsynligvis skal ut og kjøre heis, så tar en kommando til 4. etasje. Det kan hende jeg velger trappen likevel, men okay, hva er kostnaden? Helt marginal. Så ved å forvente og se litt på hva folk gjør, så kan du spare oss for en del plunder. I dette tilfellet, å slippe å trykke på heat-knappen og vente på heisen. Altså så er det SAS-hotellet, de som har laget heisene, har funnet ut at her kan gjøres bedre enn det mange gjør det. Et annet eksempel som jeg tror vi har borti før, vi kan bruke kontekst. Vi har et problem her. Vi er på et møte, møtet drar ut, og vi ser at pokkata, vi når ikke fly igjen. To muligheter. Vi forlater møtet, starter opp PC-en, åpner en internettforbindelse. Hva var det passordet her igjen på internett? Spør noen, får tak i det, legger oss inn på internett. Går inn på SAS, finner referansenummer på billetten, taster inn det her, endrer til senere fly, trykker bekreft, logger ut. Gitt at vi har en fullprisbillett, så kan vi gjøre det her. Eller, mens vi er i møte, så tar vi opp mobilen, og så sender vi en SMS til SAS. Senere fly, skriver vi. Intet annet. Er det her nok? Ja. For de bruker kontekst. SAS vet at dette er mitt telefonnummer. SAS ser i sitt system at jeg har bestilt til fly fra Bergen til Molde klokken 17. Ok, jeg ber om senere fly, da går det 1.1940 og 1.22. Da bør de bukke meg på 1940. Og hvis jeg ikke, så sender de meg en melding. Du er bukket inn på 1940. Svar 22 hvis du heller vil ha det flyet. Men de tar det som de mest sannsynlige. Så da kan jeg sitte i møte og sende den SMS-en her på noen få tegn og få gjort det her. Sånn skulle vært mulig. Og det er egentlig mulig, for all informasjonen ligger der. All for ofte spør datasystem om data som allerede ligger i systemet. På høyskolen jeg skal jeg skrive noen sånne søk om reiseregning og alt sånt. Så må jeg skrive ansattnummer med blyant utenpå reiseregningen. Ansattnummer, det har ikke noe med meg å gjøre. Det har noe med datasystemet å gjøre. Hvis de har lyst på et ansattnummer, for all del, men ikke bland meg opp i det. Når SAS sender meg et referansenummer for flybilletten, så bruker de XYZ1234. De kunne brukt telefonnummeret mitt. Så verden kan gjøres enklere. Og det er det vi skal se på her. Vi vil ha en automatisk assistent. Og det er en gammel idé. Han som var sjef for Apple i 1987,
han foreslo i en bok, han var tidligere sjef for Pepsi, så var han sjef for Apple. Skulls, tror jeg heter. Han foreslo en knowledge navigator. Et sånn assistent som kunne hjelpe oss. Og det ble laget en del sånne mock-up-videos for å vise hvordan den egentlig kunne virke. Vi skal se på en etterpå hvis vi får til å virke i rommet her da. Så kom Microsoft med sin Office Assistant 1999, og Apple kom med sin Siri. Det er for øvrig utviklet av to nordmenn som satt med på det, derfor er Siri i 2011. Vi skal se litt på de her. Denne her var basert på Sean-sjefen, Scully tror jeg, i Apple, og viser en fremtidsvisjon av en sånn personlig assistent, men måtte tas tilbake fordi de sa det her var feil markedsføring, fordi at det den viste var uendelig langt fra det Apple kunne tilby i 1987, og det er selvfølgelig også uendelig langt fra det Apple kan tilby i nå, 25 år senere. Vi skal se på den, da tror jeg vi får håpe at den virker her. Denne linker har vi problemer med at de aldri er den når vi trenger de, men vi finner den. Der har vi den, og vi skal ha video. Nå må vi sikkert skru av alt lys. Og så er det vel ikke noe uventet. Skal vi se, kanskje det er noe lyd her også. Det er litt viktig. Hvis vi er heldige nå, så er lyden koblet inn. Det går i hvert fall strøm. Nå er det noen plugger som går. Ja, synes jeg det går til en annen maskin. Vi får jo se om det virker. Yes! A second extension on his term paper, and your mother reminding you about your father's surprise birthday party next Sunday. Today you have a faculty lunch at 12 o'clock. You need to take Kathy to the airport by 2. You have a lecture at 4:15 on deforestation in the Amazon rainforest. Right. What were some of the lecture notes from last semester? No, that's not enough. I need to review more recent literature. Pull up all the new articles I haven't read yet. Journal articles only? Mm-hmm, fine. Your friend Jill Gilbert has published an article about deforestation in the Amazon and its effects on rainfall in the sub-Sahara. It also covers drought's effect on food production in Africa and increasing imports of food. Contact Jill. I'm sorry, she's not available right now. I left a message that you had called. Okay, let's see. There's an article about 5 years ago, Dr. Flemson or something. He really disagreed with the direction of Jill's research. John Fleming of Uppsala University. He published in the Journal of Earth Science of July 20, 2006. Yes, that's it. He was challenging Jill's projection and the amount of carbon dioxide being released to the atmosphere through deforestation. I'd like to recheck his figures. Here is the rate of deforestation you predicted. Mm-hmm, and what happened? He was really off. Get me the university research network. Show only universities with geography nodes. Show Brazil.
copy the last 30 years at this location at 1 month intervals. Excuse me, Jill Gilbert is calling back. Great, put it through. Hi, Mike, what's up? Jill, thanks for getting back to me. Well, I guess that new grant of yours hasn't dampened your literary abilities. Rumor has it that you just put out the definitive article on deforestation. Aha. Is this one of your typical last-minute panics for lecture material? No, that's not until, 4:15. Well, it's about the effects that reducing the size of Amazon rainforests can have outside of Brazil. I was wondering, it's not really necessary, but, Yes? It would be great if you were available to make a few comments. Nothing formal. After my talk, you would come up on the big screen, discuss your article, and then answer some questions from the class. And bail you out again? Well, I think I could squeeze that in. You know, I have a simulation that shows the spread of the Sahara over the last 20 years. Here, let me show you. Nice. Very nice. I've got some maps of the Amazon area during the same time. Let's put these together. Great. I'd like to have a copy of that for myself. What happens if we bring down the logging rate to 100,000 acres per year? Interesting. I could never use this. Thanks for your time, Jill. I really appreciate it. No problem. But next time I'm in Berkeley, you're buying the dinner. Dinner, right. See ya. 4:15. Bye-bye. While you were busy, your mother called again to remind you to pick up the birthday cake. Fine, I know. I'm printing this article before I go. Now printing. Okay, I'm going to lunch now. If traffic calls, tell her I'll be there at 2 o'clock. Also, find out if I can set up a meeting tomorrow morning with, Conley. Enjoy your lunch. Hello, Professor Bradford is away at the moment. Would you like to leave a message? Michael, this is your mother. I know that you're there. I'm just calling to remind you to... Yes. Denne her har jo selvfølgelig et sett av veldig urealistiske påstander, spesielt når han assistenten tar liksom på sånn, han sier Flemsen var det han het, så finner han riktig fyr og riktig artikkel. By the way, så viser det seg at denne spredningen av Sahara, det er periodevis, den går både opp og ned og har ingenting med andre ting å gjøre, i hvert fall ikke som man er klar til å bevise. Men det visste man jo ikke i 1987. Så det var en helt urealistisk prestasjon, men ideen er en sånn assistent ville hjelpe. Men den der får ikke vi til. Så hadde vi Office Assistant, kom i 1998. Det er vel sett på som en av de største software-tabbene som noen gang er gjort. Det som var rart var at Microsoft lot den være der i 3 år. Den ga deg en hel høy med råd, men alle rådene var absolutt inntilsigende, dumme råd, sant? Det ser ut som du skriver et brev. Vil du ha hjelp med å skrive det brevet, sant? Og da fikk du sånn idiothjelp. Det hjalp ikke å slå han av heller, for han kom tilbake igjen, så det ble... Noen lagde en applikasjon når du fikk en sånn sikte, og så kunne du skyte den ned, og da fjernet de den. Jeg også, det første gjorde når jeg fikk nye versjoner, det var å gå inn og finne den, og så delete alt, så hadde med den å gjøre, sånn du slapp å se den flere ganger. One of the worst software design blunders in the annals of computing. Og så fikk du sånne, sometimes I just pop up for no particular reason, like no. Så det var sånne eksempler, sånne vittigheter. It looks like you are writing a love letter. Do you want me to add recipients from your contact list? De har jeg laget, altså.
Okay, Apple Siri, it understands what you say. Talk to Siri as you would to a person. Say something like, tell my wife I'm running late. Akkurat det var et veldig dårlig eksempel av en som løper, for hva betyr running late? Betyr det, altså, det betyr jo at jeg kommer sent hjem, men det kan bety at nå ligger jeg 4 sekunder etter skjemaet mitt. Så det var et litt toskere eksempel, for det akkurat viser problemet med naturlig språk. For det kunne være det han mente. Så han sier at i dag skal jeg slå rekorden min. Nei, fortell henne at jeg klarer ikke det, sant? Remind me to call the vet. Any good burger joints around here. Siri does what you say. Finds the information you need, then answers you. Så ideen er, du kan snakke inn spørsmålet og så få svar, og du kan ha en del uformell ord som vet i stedet for dyrlege. Jeg har den varianten for Android og... De har vel liggende. Det er ikke noe god å forstå. Nei. Problemet med talestyring, det er flere problemer med talestyring. Der kan dere legge merke til, det er sånn typisk eksamenskrav også. Det ene er, lydrommet kan være opptatt. Støy, musikk, TV, radio, andre personer. Det er litt rart når, før tiden, hvis folk gikk ut og snakket med seg selv, så ville du lure på om du skulle ringe Hjelset eller ikke. Men nå så jeg har de på en mikrofon som du ikke ser, sant? Så egentlig burde man gå og holde mobil der, selv om man har mikrofon, bare for å vise at noen rundt og snakker til andre. Men det er klart at i mange andre sammenhenger, så er lydrommet opptatt i personsamtale. Hvis jeg skulle sitte nå og snakke med telefonen min, så vil dere bli forvirret, sånn, snakker jeg til dere, snakker til telefonen. Ofte må du ha en bekreftelse, fordi at det ikke er sikkert maskinen oppfatter det rett. Så det du ofte får da når du sier noe med sånn talegjenkjenningssystem, så får du en melding på skjermen, sånn som maskinen oppfatter deg, og trykker du OK. Det skal være et veldig sikkert system som ikke har den meldingen. Jeg har enda ikke sett noe lydsystem som ikke har sånne meldinger. Eller det kan også være en lydmelding, sant? Jeg sier ring Jens, og sier telefonen, do you want to ring Jens, sier han, sant? Bransen sier ikke Jens, han sier noe helt annet, for du har en norsk uttale. På norsk har vi også et problem, fordi at vi setter sammen ord, og vi har nok mer dialekter, men det er også et problem på engelsk, at de forstår ikke engelske dialekter, skotsk, Texas-dialekt og så videre. Så er det spennende å se om Apple har klart det denne gang. De hadde jo veldig store byer om denne der Siri når de lanserte den for vel 1,5 år siden. Men nå, ingen suksess. Som du sier, stort sett så blir det bare sånn tilleggsapplikasjon, så kan det brukes i noen tilfeller, men stort sett ikke vet hva. Stemmegjenkjenning er vanskelig. Men, kan vi lage noe bedre? En assistent i dag vil i prinsippet da kunne ha tilgang til alle bakgrunnsdata, all e-post, all sms, hele kontaktlisten din, alle avtaler du har gjort, nettbruk, fly- og hotellbestillinger, og så videre. Din posisjon, ikke minst, det er viktig. Bakgrunnsinformasjon, hvor du bor, hvor du jobber, bussen du pleier å ta til jobben, og så videre. Og så i worst case må vi kanskje gi noe inndata. Så alt dette kan brukes for å forstå hva vi gjør, akkurat som med den sms'en senere fly. Vi bruker kontekstinformasjon i stedet for at du må taste inn. Vi skal ta noen eksempler. Så vi har foreslått da, og laget noen sånne prototyper av nesten automatisk assistent. Og dette ligner litt på Google Now, som noen av dere kanskje har brukt. Men heldigvis var vi ute et halvt år før de. Det vil si de var sikkert i gang, men vi publiserte før de. Vi fikk æren. Men ideen er at vi kaller det vi kaller I feel lucky display, for du har en sånn Google-søk med I feel lucky der du skal treffe rett på den du søker på. Men i stedet for et svart display, så har du når du tar opp telefonen, så står det på displayet det som telefonen tror at du vil vite. Ikke dette er startbildet, men det telefonen tror at du trenger å vite akkurat nå. Så telefonen jobber i bakgrunnen, presenterer automatisk det den tror du trenger av data, og da har vi fått et input-fri grensnitt, akkurat som den klokken, som viser oss tiden, men her kan vise oss mye mer. Og så kan vi i tillegg gi inn data hvis vi skal spesifisere noe. Eksempler. Vi er på vei til flyplassen.
Hva vil du vite da? Jo, det kan være greit å vite avgangstid for det flyet du har. Hvorfor vet maskinen at du er på vei til flyplassen? Jo, den vet at du har en bestilling på det flyet. Nå er klokken blitt 11:45. Det flyet går på rute. Du får vite det på telefonen din. De regner med at du skal med det flyet du bestiller billett på. Du er for sent til det flyet der, for klokken er jo 15:20. Det er sant det. Du er alt for sent ute. Ja. Det har gått jeg skal ta fikse det neste gang. Nei, fikse det med en gang. Ikke. Skal vi se. Nå skal flyet gå da. Da skal det gå 15:00. Yes, hva godt du så det her, fikk vi fikset den. Så da har du en mulighet. Bussen hjem, vi er ute 2,7 minutter. Nå skal vi fortelle det. Når du er på vei til busstoppet. Vet systemet hva slags busstopp du bruker? Ja, for du pleier å gå til det busstoppet på denne tiden hver dag for å ta bussen hjem. Men jeg må selvfølgelig ha da busselskapet må jo da ha posisjonen til bussen, sant? Et eller annet sånt system, og det er det vi snakket om i forrige time, som forteller når bussen kommer. Så det er litt inn i fremtiden enda. Men den kan fortelle når bussen kommer. På vei til butikken, når du nærmer deg Rema, så står det melk, brød og leverpostei på telefonen. Er det mulig? Ja. For det er det du har lagt inn på handlisten din. Nå forstår maskinen at du er ved butikken eller i nærheten av butikken. Hvis du skal kjøpe batterier, så kan du skrive batterier, og neste gang du er i nærheten av Klaas Olsson, så sier det pling, og så står det batterier. Ja, selvfølgelig skal du kjøpe batterier. Hvis du leser i avisen om en flott restaurant i Paris, så kan du taste navn og adress på restauranten, og neste gang du er i Paris, pling, står det navnet på restauranten. Selv om det er et år senere. Så du bruker posisjon og tid for å fortelle hva du er interessert i. Begge deler er selvfølgelig viktig. Hvis du gir inn data, hva hvis du taster hotell og jeg er i Molde? Da er det to muligheter. Enten skal jeg bestille, eller skal jeg endre bestilling. Hvis jeg ikke har noen bestillinger, så skriver jeg hotell, og jeg skal taste en bestilling. Mest sannsynlig. Og det er bare en hjelp. Du kan alltid trykke cancel, og så begynne å søke på Google og gjøre noe annet. Hvis du er i Roma, kommer ut fra Termini-stasjonen og ser på telefonen din, da kan det stå mye. Hvis han har funnet ut at du skal til hotellet ditt, så vil det aldri det stå retnings mot hotell, men hvis du skriver hotell, så betyr det finne hotellet. Det er det ene. De skal ikke gjøre noen ny bestilling. Sannsynligvis skal du finne hotellet. Hvis du er i Roma uten bestilling og skriver hotell, så er det sannsynligvis bestille og finne fram som du er ute etter. Så det telefonen vet om deg, det kan brukes til å gi fornuftige informasjon. Det er som du hadde en personlig assistent ved siden av deg som visste alt du hadde gjort, men det er veldig få folk som har gått til en sånn personlig assistent og ordnet med bookinger og sånne ting. Vi kunne få en maskin som gjorde det samme. Det er jo også effektive reklamekanaler. Det er det også, selvfølgelig. Hvis du har finne hotellet. For eksempel ja. Interessen din og sånt. Mm. For at du går i fjell og det. Ja. Så kan du, mens du går gjennom Molde sentrum, så kan du plutselig få bort det. Det kan du jo, sånn. Ja da. Og det er jo litt av den ideen når du er ute og søker på Google, sant? At det popper opp ting som er interessant. Men her kan vi bruke lokasjon i tillegg, det gir veldig, og det vil jo Google også veldig gjerne bruke. Sant? At du får vite om ting i nærheten av deg. At den restauranten der borte, sånn i firetiden når du begynner å bli sulten, så får du vite at de har tilbudet et eller annet sånt, eller de er veldig fått 4 stjerner i Michelin-guiden eller hva som helst. Sånn kan du få på telefonen din. I dag er smarttelefonen ny, og mange er villige til å bruke masse tid på å utforske, leke og lære med den. Men etter hvert så blir det en commodity det også. Og når ting blir en commodity, da blir enkelhet viktigst. Da er ikke vi ute etter å ha det som leketøy, vi er ute etter å ha det som en bruksgjenstand. Så der folk med mange penger kan ha en personlig assistent, så kan vi få en automatisk assistent. Så det var bare litt om det her, det står mer i boken.
Vi har utviklet videre, gjort noen tester og så videre, men ideen er å gi deg den relevante informasjonen. Og det er jo litt sånn i dag. Hvis du slår på telefonen, den, at telefonen vet hvor du er, så vil du også få værmelding på det stedet du er på. Når jeg tar bilder med kameraet mitt, så har GPS, så forteller det meg hvilken kommune jeg er i, og det tagger det bildet med det kommunenavnet. Det er ganske imponerende, altså du er langt opp i fjellet og står det Rauma på en amerikansk telefon, så de må jo ha inne et kommunenavn for hele verden. Ja, det er, vi har diskutert litt det i den artikkelen. Det er klart at men det er jo dine egne data, og det er data som er tilgjengelig for deg, så det vil ikke berøre sikkerheten så veldig mye. Nei, jeg tenker nå da, hvis det er en person som kanskje er risikoutsatt i forhold til å være et mål, terrormål for eksempel. Ja, hvis noen kan, men da... For å hacke seg inn. Ja, nettopp. For det er jo, vil jo tro at det er en viss risiko for å hacke seg inn. Du har jo sånn ting din har jobbet om, ikke sant? Ja. Du kan søke, og, ja. Og sånne ting, du må nok kanskje finne klare og brukes til å finne målet. Ja, det er et godt spørsmål, og på iPhone, når du har på GPS-en eller posisjonsbestemt på den, så trekker den dine posisjoner. Og blir liggende i en fil på telefonen. Og en professor i USA har vist at får du tilgang til den filen, hvilket er veldig lett å få, så kan du også vite hvem som eier telefonen. For det han viste var at han besøkte sin gamle mor, og dro fra sin adresse til en annen adresse. Og med de to dataene, de to adressene, så vil du finne ut hvem han var. Det var litt sånn med den Netflix også, grunnen til at de kuttet ut denne der 1 million dollar konkurransen, det viste seg at selv om de hadde anonymisert alle data om leie, så kunne du finne ut hvem som leide hva med sånne kombinasjoner av data. Så de måtte kutte ut det. Og det er sant, altså, det er klart at lokasjonstjenester kan ha personvernimplikasjoner. Hvis noen er ute etter deg, eller det kan jo være folk som du kjenner som du helst ikke vil møte, og det er klart at hvis du har lokasjonstjenester på, de åpner. Men her er det en stor sett å gi det tilbake, bare til, bruke det som er på telefonen, og gi det bare til deg som eier telefonen. Det som kanskje er et verre problem, er at du får en del falske data. Du er på vei til butikken og går forbi busstoppet, da vil telefonen vise når bussen går, men du har ikke tenkt å ta noen buss, du skal i butikken først. Men ideen er at når du har passert busstoppet, så viskes informasjonen ut igjen. Da innsås telefonen at du skulle ikke ta buss likevel. Det kan være at jeg har booket, jeg skulle egentlig til Stavanger ettermiddag, men jeg ga det ikke gå. Så jeg kan tenke seg at rundt om 4-tiden så vil systemet min, hvis jeg hadde sånn stand, fortelle meg at nå må jeg dra til flyplassen, og flyet går sånn og sånn, men det flyet ikke er tenkt å ta sånn. Men igjen, i og med at det er person til meg, jeg drar ikke til flyplassen fordi telefonen forteller meg det, jeg innser at han gjør det fordi at han tror at jeg skal reise med det flyet. Bortsett fra at han burde forstå at jeg har ikke sjekket inn, og jeg pleier alltid å sjekke inn på forhånd, men hvis jeg ikke gjort det, så skal det sannsynligvis ikke dra sånn. Så Google Now, der bruker søker de noe sånt? Ja. Ideen er nok, altså, bruke data fra deg, pluss data de har i sin verden, og så gi det tilbake det noe du trenger. Og som vi også kan bruke sånn i forbindelse med reklame, sånn som du var inne på med restauranter og andre ting. Så det her er nok noe som vi, jeg er helt sikker på vi får det, men det skal en del formalisering til, av data, en del standardisering til, slik at du får data fra busselskap og flyselskap og alle sånne ting, inn og kan presentere det på telefonen. Så telefonen må forstå og kunne gå inn og hente ting på SAS. Her var en annen fremtidsstasjon, vi kan se kanskje den virker. Ja, det... Microsoft lager sånne det er sånne fremtidsvisjoner. Google-briller. Thank you.
klistre ting på skjermer og sånt. Legge opplysninger fra den virtuelle verden inn i den virkelige verden. Ideen her er sånn overlegg da, altså du enten på briller eller på skjermer så legger du data fra den virtuelle verden over i den virkelige verden. Vi hadde vel, ja skal vi ta en vi har, den litt artig. Denne her kom på 1960-tallet og den fra BBC. Fremtiden. I'll see you tonight then. Yes, all right. Penny, don't worry, Harold. I come, didn't I? Wish I could see you now. Well, you can't, can you? You just have to wait. But supposing the telephone could provide vision as well as sound, then he could see her now. Wouldn't that be better? Yes, marvelous. But whether we should always want vision or not, what kind of facilities can we expect in the next generation? Worldwide communication, of course. Hello, Bill. This is Henry. Who did you say? Henry. I'm calling from London. Gee, that's a pleasant surprise. How are things in your part of the world? Oh, it's a dark, wet morning here. I suppose you've been basking in the sun all day. And when we want it, view phone, in colour, using digital transmission by pulse code modulation right into the customer's premises. Well, let's have a look at you, Bill. Right, Henry, picture coming up. Yeah, it's good to see you, Henry. You're certainly looking fit. How's Betty, Bill? She's right here now. Come over here, Betty, and say hello to Henry. Hello, Henry. Long time no see. Documents like this are transmitted in accurate detail by a slow scan, high definition process. I'd like to take a copy of that. Yes, I think you should. Pressing this button suffuses the screen with ultraviolet light and imprints the copy on the photosensitive paper. Ah, yeah. Well, it's your print. Dårlige farger. Given all these facilities, the businessman will scarcely need to go to his office at all. He can do all his work in the comfort of his own home. Thank you, Sebastian. In the comfort, det litt viktig, da. Det var ganske artig, det var litt som en parodi også, den comfort of your own home. Men det er jo riktig, det som er interessant her, vi har jo mye av det de snakket om, det vi ikke har er videotelefon. Det vil si vi har det, men vi bruker ikke det. Og jeg var på Stanford University i USA i 1980,
Og det var en fra Bell Labs. De har hatt et kjempeprosjekt. De hadde installert videotelefon i en by på 1200 innbyggere. Altså alle hadde fått videotelefon. Etter ett år så sa han, han skulle få det, og så sa han, jeg er sånn og sånn fra Bell Labs. Vi hadde dette svære dyre prosjektet. Og for å konkludere, they won't have it. Og det er en sånn videotelefon. Det er noen situasjoner når du snakker med barnebarn at det er greit å se dem på video, og det er greit å skype. Men videotelefon blir en unntak i forhold til vanlig telefon. Og fortsatt i dag, når du har til og med gratis videotelefon med Skype, så er det helt unntaksvis at du bruker. Det er noen tilfeller at det er greit. Men ofte så tidlig om morgenen når de ringer noen fra jobben, de ønsker ikke at du skal se det, de egentlig betaler mye for at de ikke skal se det. Sant? Da må du ut og greie hår og pusse tennene, sant? Før du tar telefonen, ta på deg slipset hvis du er forretningsmann, det går ikke an. Så videotelefon er noe, men ellers var det litt viktig, de var jo litt flinke å få seg en del ting. Sant? Greit, da er det neste forelesning på torsdag, da skal vi snart gjøre oss ferdig, skal vi bruke litt sånn tid til å snakke om eksamen og pensum og sånne ting. Til og med høytaleren virket, det var ikke verst, vet du. Det var noe som tok det i hvert fall. Ja, nei, ikke helt hvordan jeg ser, men det gikk jo an å vise de videoene da. Jeg er litt skeptisk til å vise videoene. Den, og så må vi skru av den her. Så må jeg...